Studio Salve presenteres i samarbeid med Gullskogen Senter. Hjertelig velkommen til en ny episode av Studio Salve. I dag har vi med oss en av Norges fremste agenter, Atta Aneke. Vi skal bli bedre kjent med våre to nykomlinger, og vi har gleden av å presentere en helt egen sponsor. Overgangsvinduet stengte forrige uke. I den forbindelse så har vi fått med oss Atta Aneke, som representerer flere spillere i Strømsgodse. Velkommen. Tusen takk. Glede å være her. Til de som ikke kjenner deg så godt, kan ikke du fortelle oss litt om deg selv og din bakgrunn? Startet som agent i 2008. Det var da jeg fikk egen lisens. Helt i starten så var det flest afrikanske spillere. Blant annet Igalo, som var den første spilleren jeg tok til norsk fotball. Men nå så er det vel ja, kanskje 60-40 i favør norske spillere kontra afrikanske eller utlandske spillere. Ja. Så ja, holdt på å ha blitt en god del av årene. Hva blir det? 14 år, så tida går fort. Tida går fort, og du har jo faktisk vært med på en del store overganger også. Blant annet Igalo, som du nevnte, til Manchester United. Du har også vært med til AC Milan og mange andre store klubber. Kan du ikke fortelle litt om hvordan det er å forhandle med de aller største? Jo, det er jo litt spesielt. Det er moro. Spesielt da når man har vært med fra dag 1. Da. Du har Igalo, som jeg fant i Nigeria mens jeg var der nede. Hentet han opp på prøvespill til Lyn, hvor han trente i minus 20 grader på kadettangen. Og så ser du han signere i Manchester, for Manchester United. Det er jo spesielt. Og Jens Petter Hauge, som jeg begynte å jobbe med når han var 16, som da går til AC Milan, og overgangen vi hadde nå til Eintracht Frankfurt. Det er jo givende, da. Det er jo det man jobber for, og når du møter de klubbene, det blir jo, ja, det er jo som alle andre forhandlinger, men man føler jo spesielt på det når du da har forhandlinger med de store klubbene som de er, da. Men det er ikke så mye som skiller seg egentlig, det er bare at alt er mye større, lønningen er større, og, ja, så det er jo eneste forskjell. Ja, for du er jo da egentlig hovedfaktoren til at disse spillerne eller guttene som du blir kjent med i utgangspunktet oppnår drømmene sine. Det må jo være litt stort å være med på det også. Ja, definitivt, fordi at man får et forhold til spillerne, man blir glad i dem, man vil at de skal lykkes og ta de riktige stegene på veien for å komme dit de kan komme, og du får et eierskap i det, og det er ikke bare en vare du selger fra A til B, det er mennesker, og det er mye som skjer på veien også, så det er utrolig stort. Jeg elsker å drive med det jeg gjør. Ja, og det var akkurat et overgangsvindu som stengte forrige uke. Hvordan jobber man som agent i dette overgangsvinduet? Jeg kan tenke meg at det er mange baller i lufta. Jo, det er mange baller i lufta, mange prosesser du har gående samtidig. Du snakker kanskje med, om det er en aktuell spiller som Jens Petter Hauge, så har du kanskje 3-4 klubber som er kjempeinteressert, som har en reell sjanse å hente ham. Og da må du holde det gående og forhandle og egentlig prøve å komme frem til det beste valget, da. Og det skjer jo mye, man har jo flere spillere også, men man jobber jo og sitter i telefonen, ja, det vil si nesten 16-17 timer i døgnet under overgangsperioden, i hvert fall under det mest hektiske. Jeg kan tenke meg det er veldig hektisk, og det er jo, altså, din jobb er jo på en måte å gjøre alle tre parter fornøyd, ikke sant? Både klubben som mister spilleren, klubben som får spilleren, og spilleren selv. Det må være en vanskelig øvelse, det der. Ja, det er en vanskelig øvelse, men nummer én er jo spilleren. Det kommer først. Og så vil man alltid at det skal ligge igjen litt penger inn i norsk fotball, da. Så man vil jo at klubben her nede skal få godt betalt, da. Spesielt når det er, ja, når det da er en utenlandsk overgang fra en norsk klubb. Så vil man, for jo mer penger det kommer inn i norsk fotball, jo bedre er det for oss alle, og spillerne også. Ja. Så ja, du skal være en slags diplomat veldig ofte, fordi du har tre parter, og alle skal være fornøyde, og du på en måte må gå litt imellom, da, og sørge for at folk gir litt og tar litt. Og så, en slags megler, ja, der. Ja, definitivt. Og, ja. Og du har jo vært veldig aktiv i Strømsgodset også, både inn og ut. Du har jo blant annet hatt Moses, som vi kjenner veldig godt, og har faktisk møte nå på søndag.
Det, vil du si at dette, den overgangen til Kristiansund er en vinn-vinn for alle parter? Ja, det vil jeg absolutt si. Mm. Med Moses så trivdes han jo utrolig godt her. Mm. Han fikk sjansen når jeg tok en hit fra Koffa. Mm. Men hadde vel lyst til å primært spille spiss og ikke kant. Mm. Og når det ble sånn som det ble, og han kunne komme til Kristiansund som ønsket han som spiss, og hvor han virkelig ble satset på, så... Og så ble det en fin overgangssum til Godse, og Moses er fornøyd, Godse er fornøyd, og Kristiansund er fornøyd, og det er jo det beste man kan få til, det. Mm. Mm. Og du representerer også Fred Friday, som var egentlig konkurrenten til Moses på spissplasset, og han er jo en som har imponert alle denne sesongen her, og nesten to år uten spilletid med skader og sånn, så var det ikke så mange som hadde trodd det. Kan du ikke si litt om hvorfor du tror Fred har lykkes såpass bra i Strømsgodset? Jeg følte hele tiden at han kommer til å lykkes, for han har den sulten i seg, og han har den troen på seg selv som kreves for å virkelig kunne ta det steget og være aktuell for enda større klubber enn Godset i fremtiden. Mm. Og jeg er veldig glad for at Jostein og Godset tok sjansen på han. Det var jo 2-3 andre klubber i Eliteserien som også ville ha han, men vi fant ut at Godset var den beste klubben. Her ville han bli satset på. Når du var skadet, så var det jo spissplassen stod ledig. Ja, det føltes riktig ut. Ja. Så, og han har jo levert, og det var litt moro når han da ble døpt som en av de største floppene nesten, eller ja, ja. En signering folk ikke forsto noe av, da. Så kommer han hit og leverer som han gjør. Mm. Og det er også noe som gjør meg fornøyd og glad, da, for det verste man vet er jo å ta med en spiller til en klubb, og så er det totalt flopp. Selvfølgelig, ja. Ja, man vil jo stå inne for det man jobber med, og det man prøver å selge inn. Mm. Mm. Og du er jo med på altså, det hemmeligste som foregår her rundt disse forhandlingene og sånn, og da lurer jo egentlig vi i Strømsgodset på hvordan det er å forhandle med Jostein Flo. Jeg synes egentlig at det å forhandle med Jostein Flo er kanskje... Han er en av de det er lettest å ha med å gjøre, for at det er aldri noe spill med Jostein. Han sier ting på den måten det er, da. Mm. Du trenger aldri lure på hva han egentlig mener. Mm. Han er direkte, og han er en real fin type, da, som jeg synes det er bra å jobbe med. Så derfor tar jeg veldig ofte kontakt med han også, når jeg mener det er spillere som er gode nok til å spille Godset, og føler jeg har en bra kjemi med han. Og kanskje derfor det er en god relasjon mellom du og Jostein som gjør at Strømsgodset nyter godt av dine tjenester? Jo, jeg, absolutt. Mm. Og jeg også er jo glad for å ha den relasjonen her, og vite at jeg har en, jeg vil ikke si åpen dør, men at jeg i hvert fall kan presentere absolutt spillere her, og det blir tatt seriøst. Så. Ja, og angående det så har vi jo fått inn en ny spiller som du representerer, Jordan Atta Kadiri. Kan du ikke si litt om hva publikum kan forvente av han? Han gjorde det veldig, veldig bra i Østersund, og ble da solgt til City Group, som ville plassere han i Lommel i første omgang. Han ble vel kjøpt for, jeg tror det var 13-14 millioner kroner. Mm. Gjorde det bra i Sverige, kunne skåret litt mer i mål, men en spiller som gir masse av seg selv, masse energi, bra trøkk i spillet, skårer faktisk mer mål på hodet enn det man skulle forvente, i og med at han er jo ikke den største karen heller. Nei. Men sprer mye glede, sosial type, som jeg tror på vil blomstre her igjen og kunne levere godt. Det han har jeg tro på. Ja, og vi gleder oss også veldig til å bli kjent med han, og han ble med Drammens Tidende på en fisketur denne her uka. Vi ble også med der for å bli litt bedre kjent med han. Ta en titt på dette her. I can't wait to make my debut at home, you know, on Sunday against Kristiansund. So, looking forward to it, you know. Er det noen av dere som har noe peiling på fiskestang, eller? Ingen? Yeah, it has been good, you know. It has been great, you know. Good coaches, you know. Everyone has been working very hard, you know. The coaches have been, you know, putting in their work and everything. So we hope and we get results. Yeah, the next 3-4 months, you know, I look at it because we are a good team. So like this slowly now. Yeah. I hope it comes with fish. Yeah.
Vamos, vamos, vamos. Vamos. Yeah, but my dream club is always been to play for Arsenal, you know. Arsenal? Yeah. Like the way they're playing now, or? No, former Arsenal. Former Arsenal. Yeah. Move back here. Easy, tranquilo. Tranquilo. Oh, good shot. Tranquilo. Like, my brother is a lawyer. Wow. And my other brothers are graduate from the university, like political scientists, you know. And I had a brother that finished as an animal scientist also. Animal scientist? Yeah. Yeah. So we had a lot of, you know, not that much successful, but we try, you know, everybody's living okay, you know. Yeah, yeah, yeah. Living happy, and you know, with me, yeah. So yeah. I study in Stronger Set. Yeah. Also happy. Yeah, I'm also happy, you know, to be here, sure, for sure, you know. Team just to play good football and every team, you know, to get where they want to get to, you know, to get to qualification for Europa. First four we're gonna finish, hopefully. Yeah, they expect more goals from me, you know. And just I'm gonna try to work hard to help the team. That's it. Vi må snakke litt om Strømskog også. Hva synes du om vår sesong så langt i år? Jeg må innrømme at før sesongstarten så ble jeg litt bekymret. Når du så treningskamperesultatene, så tenkte jeg bare, åh, hvordan skal det her gå? Vi ble også litt bekymret. Ja. Men underveis nå så har jeg blitt imponert. Jeg har utifra forventningene og forutsetningene som har vært mye rabalder før sesongstart og alt det, så trodde jeg alle at det ble nedrykk. Jeg trodde selv at man kom til å holde plassen, ja. Men jeg vil si at det har gått over all forventning. Jeg hører ofte det også når man er rundt omkring i fotball-Norge, at folk prater om at ja, Godse, de har jo fått det til. Absolutt. Ja. Og vi har jo vært veldig solide hjemme, vi har jo ikke tapt en eneste hjemmekamp. Og nå kommer Kristiansund til søndag, hva tror du om den kampen der? Nei, jeg må jo være den diplomaten jeg er, ja, og jeg kan ikke ha favorittlag heller. Og så er jo Moses på andre siden nå, så... Så jeg må si at det blir en tøff kamp. En kamp hvor Moses også har lyst til å vise seg fram. Og han er jo en god spiller han også. Mm. Så jeg spår en tett kamp hvor et av lagene vinner med et mål eller uavgjort. Så. Ja, vi kan jo si at Kristiansund nå er jo et av disse lagene som har imponert i år. Altså den stabiliteten de har levert over flere år nå, og kjempe der oppe. Mm. Men en såpass liten klubb som de i hvert fall har vært, de blir jo større og større, men det har vært imponerende, så det er jo et godt lag vi møter. Det er det. Det er et fysisk hardtarbeidende lag som du sier, på bortebane der, så er det jo så er det vanskelig for hvem som helst å ta poeng. Men så er vi gode på hjemmebane. Så det er akkurat det. Så jeg tror på en god match. Ja. Nei, men Atta, tusen takk for at vi fikk bli kjent med deg. Det var veldig hyggelig å være her. Ja, det var godt du tok turen. Det setter vi veldig pris på. En annen som kan få debuten sin på søndag, det er Thomas Grøygaard. Vi har tatt en liten prat med Kragerø-gutten. Det jeg forbinder med Strømsgodset, det er trøkk på stadion. Det er offensiv fotball, og det er 3 poeng til hjemmelaget. Jeg har blitt tatt fantastisk godt imot av både lagkammerater og trenere og støtteapparat. Så ja, jeg har funnet min plass i garderoben, og forhåpentligvis så finner jeg snart min plass på banen. Så dette blir tipptopp. Godset er rett klubb for meg, fordi de har en spillestil som passer meg godt, og de har en plan for meg, og kommer til å få ut det beste i meg. Så jeg tror vi er en god match. Så tror jeg vi skal se oppover på tabellen. Jeg tror jeg kan bidra med å komme med et smil om munnen hver dag på trening og jobbe knallhardt. Jeg er veldig opptatt av å få hver dag til å telle og utvikle meg kontinuerlig. Så jeg håper å være med og bygge en god treningskultur, og så vi kan se oppover på tabellen. Mine ambisjoner som spiller er å ta ut potensialet mitt. Utvikle meg litt hver dag og ja, vise meg fra min beste side. Og så er det å skape gode øyeblikk på banen sammen med resten av lagkammeratene mine. Mine sterkeste sider er nok pasningsspillet. Jeg har gode relasjonelle ferdigheter og en bra venstrefot. Og så har jeg en god løpskapasitet. Kampen mot Kristiansund blir tøff. Det er et godt lag vi møter.
men samtidig her på Marienlyst så er det en kamp jeg forventer at Godset dominerer, og jeg håper Kristiansund blir løpende litt etter. Så jeg er veldig positiv. Det blir helt fantastisk å få publikum i ryggen. Jeg har spilt mot dem mange ganger, og det har vært tøft. Så jeg gleder meg til å bli skikkelig pushet og yte mitt beste. Vi i Studio Salve har gleden av å presentere vår helt egen hovedsponsor, Gullskogen Kjøpesenter. Og i den forbindelse har vi med oss senterleder Elisabeth Låk. Velkommen. Tusen takk. Vi synes jo det er utrolig gøy at dere har lyst til å sponse vårt program. Kan du ikke si litt om hvorfor dere ønsker å gjøre det? Jo, først og fremst så har vi et stort hjerte for Strømsgodset. Og så har vi jo vært en samarbeidspartner og sponsor i veldig mange år. Og vi har jo også følt med i Studio Salvesen og synes at det har vært veldig bra. Og når vi fikk forespørselen, så med de mulighetene som ligger, som vi kan samarbeide om, så synes vi det var veldig spennende, og dette hadde vi lyst til å være med på. Ja, for det kan jo bli en vinn-vinn-situasjon for begge parter. Vi prøver jo å utvikle konseptet vårt litt videre. Kanskje vi kjører noen sendinger fra senter også? Jo, absolutt. Dere er jo en av Drammens største møteplasser, og det er faktisk også vi. Så jeg ser mange synergier, og ikke minst så tenker jeg jo at denne møteplassen som vi er veldig opptatt av, er jo at våre kunder, og som er sikkert mange av deres supportere, kommer nære Strømsgodset. Mm. Og i tillegg til det så er vi veldig opptatt av å gjøre aktiviteter for barn og ungdom. Og det har vi jo snakket mye om, at vi skal finne på mange fine aktiviteter med denne Studio Salvesen. Ja, det gleder vi oss veldig til, og som du nevnte så har dere har vært en sponsor av oss i mange år, og hva betyr Strømsgodset for senteret? Jo, som jeg sier, så først og fremst så er jo kjøpesenterets beliggenhet på Gullskogen. Mm. Og det er jo lang historie med Gullskogen og Strømsgodset, så det er nesten en naturlig sak at vi er sponsor og samarbeider med Strømsgodset. Det betyr veldig mye for oss. Vi kan det gjør noe med alle sammen. Vi vet jo hvor mye fotball betyr. Det er en vinnerkultur som vi også ønsker å bruke internt for ansatte. Men ikke minst så er det at vi ønsker å bruke det i forbindelse med å jobbe med barn og ungdom og gi noe tilbake til samfunnet. Det er viktig for oss, selv om vi er en kommersiell aktør. Ja, og det er vi veldig glad for, og har jo veldig tro på dette. Og så må jeg lure litt på, hva betyr Strømsgodset for deg? Du har jo vært tidligere styreleder i klubben. Ja, Strømsgodset betyr faktisk veldig mye for meg nå. Jeg har jo fått gleden av å jobbe med Strømsgodset, ja, hvis jeg kan si det, både på innsiden og utsiden. Som næringsaktør eller som sponsor da, så har det jo vært veldig mye glede med det, og vi ser mange, som sagt, synergier. Dere skal fylle tribunene med publikum, vi skal fylle Gullskogen med kunder, og vi er da også selvfølgelig opptatt av barn og ungdom og kjøre aktiviteter for de, og vi ser at vi allerede har gjort mye av det. Så det betyr veldig mye for meg å kunne ha noe vi kan henge ting på. Men jeg synes også det er viktig å si at Strømsgodset er jo liksom Drammens helter. Mange har hjerte for dere, og det har også vi. Og jeg har jo fått et stort hjerte fordi, hva skal jeg si, man blir jo glad i et fotballag, og i hvert fall så har jeg blitt glad i Strømsgodset. Ja, vi er jo byens lag, ikke sant? Det er byens lag, ja. Og jeg føler at det er lett å bli glad i. Nå har jeg vært så heldig å finne den store kjærligheten gjennom klubben. Ja, ikke sant? Så det også har jo gjort det ekstra stas, men jeg føler at med mitt lederskap så kan jeg gi veldig mye tilbake til de ansatte på Gullskogen og til kundene våre. Ja. Så det er viktig for meg. Når det gjelder selvfølgelig som også det at jeg ble styreleder, har sittet i styret, jeg satt i styret, ja, litt over et år før jeg ble styreleder. Ja, og du ble jo da styreleder under denne litt sånn vanskelige perioden vi hadde tidligere i år. Kan du si litt om det? Det var en tøff opplevelse. Den kjenner man veldig inne i hjertet. Men jeg følte at
Det var det jo at jeg måtte ta det ansvaret. Ja. Og det som var viktig for meg akkurat da, det var å få oversikt og få roet ned alt rundt oss. Mm. Og så var jeg veldig opptatt av at styret skulle på en måte løfte saken unna spillerne og laget, mm. sånn at laget kunne få ro til å spille fotball. Ikke sant? Men det var jo komplisert. Ja, det kan jeg tenke meg. Jeg synes jo det er utrolig tøft gjort. Vi trengte jo folk som sto opp for klubben i denne situasjonen. Men situasjonen er jo litt annen nå. Hvordan opplever du Strømsgods sånn som vi holder på nå? Ja? Det som jeg opplever er at det er jo, selvfølgelig har vi jo vunnet mange kamper, mm. og det betyr jo mye for klubben. Det er jo det man lever av, mm. så det har vært kjempeviktig. Og det er all kredd til laget og trenerne, mm. Og støtteapparat og alt sånt som er rundt det, at de har klart å fokusere så mye på det. Det må jeg si har vært kjempefint å se. Når det gjelder også videre, så synes jeg jo det at, og det så jeg også med en gang, at det var så mye fantastiske mennesker i klubben, mm. Som ville at nå må vi brette opp armene og ta tak i ting. Absolutt. Og derfor så tror jeg vi er der vi er nå da, med mm. at det er ro, og det har kommet et nytt styre på plass, man jobber med løsninger, og jeg tenker at og det sa vi også da, vi må se fremover, ikke bakover. Mm. Og så tror jeg at alle har lært mye av det, jeg håper det. Absolutt, og det er jo egentlig dere som har vært rundt laget da, ikke sant, i klubben og sånt, som har gjort at vi kan prestere på banen og bare ha fokus på det. Da. Så det er vi jo veldig takknemlige for. Nå er det jo en høstsesong foran oss. Vi ligger jo egentlig ganske bra. Hva tenker du om høstsesongen rent sportslig? Jeg synes det er kjempespennende. Og da, altså, man blir jo bare glad med de resultatene som laget og dere har klart å få til. Og alle, ja, det er ikke mange her som skal slå oss her. Nei. Så det må vi fortsette med. Vi har jo ikke tapt en eneste hjemmekamp i år. Nei. Og nå er det jo endelig, siden brann i 2019, får vi lov av 4000 på stadion til søndag. Hva gleder du deg til søndagens kamp? Jeg gleder meg utrolig masse, og jeg tror også avslutningen på sesongen kommer til å gå veldig bra. Jeg har en god følelse. Mm. Og hvis vi så på kampen, landskampen i går, så der var det vel 10000 på kampen. Ja. Men den stemningen og den gleden som folk har når de kommer på kamp igjen, den er jo så fantastisk, så jeg håper at vi fyller opp her også med den maksgrensen vi kan ha da. Ja, det tror jeg blir veldig bra. Vi har døpt om quizen vår til Gullskogen quiz, og dagens quiz blir presentert av Elisabeth. Hva er dagens spørsmål? Ja, dagens spørsmål er, har Gullskogen kjøpesenter vært kåret til Nordens beste kjøpesenter? Ja eller nei? Et ja eller nei spørsmål der altså. Dagens premie blir også presentert av Gullskogen kjøpesenter, og det er? Det er et gavekort som du kan bruke i en eller annen butikk på Gullskogen på 1000 kroner. Et gavekort på 1000 kroner, det er jo en helt fantastisk premie. Ja eller nei? Skriv i kommentarfeltet her. Da runder vi av denne sendingen. Vi ses på kamp på søndag. Tusen takk for at du kom. Og så ses vi på Gullskogen neste gang. Neste episode pakker vi sammen sakene. Og da ses vi på Gullskogen kjøpesenter.